Da har vi tatt turen til Prestegardsskogen flerbrukshall, som er omgjort til stemmelokal i dag. Jeg skal følge Magne Rommetveit inn og stemme. Kommer du til å stemme på en mindretalsregjering nå, eller hva tror du det blir? Nei, det håper jeg det blir en flertalsregjering, men først og fremst er det jo sammensetning av Stortinget vi skal gjøre i dag. Og så får vi se hva som kommer etterpå, hvordan de klarer å ordne seg for å få til regjeringen. Jeg håper jo det at det blir en regjering der Arbeiderpartiet er et stort parti i den regjeringen. Da kan du gå inn i avlukket og finne frem Arbeiderpartiet sin seddel. Det er jo en lykke de gangene det ikke er hemmelig, og vi faktisk vet hva folk skal stemme. Ja, men jeg skal nå gjøre det hemmelig allikevel, jeg tror det. Mange forskjellige partier. Noen ser jo veldig forskjellige ut da. Piratpartiet? Men, ja, da, de er stille her. Det, ja. Men jeg kjenner jo de fleste. Så nå skal jeg vel gå og sjekke manntall. Vær så god. Ja. Ja. Kom og se. Jeg har med både det ene og det andre. Så bra. Jeg har fått meg sånn nytt kort. Det er det, ja. Ja. Pleier folk å ha alt på stell og ha alt med seg? De fleste har alt med seg, men det er vel valgkortet så... mangler oftest, da. Det ordner seg likevel? Ordner seg. Men her var alt i orden? Her var alt i orden. Såpass. Sånn at de som i kveld skal telle på dette, de må da se at stempel og alt er der, sånn at det ikke blir noe juks. Har du stemplet hardt nok? Ja. Ok, da. Skikkelig. Sånn, ja. Da var det gjort. Kjempegeie. Takk skal du ha. Det er ikke så la den der. Jeg har ikke tatt igjen. Og der stemte du for, ja, jeg vet ikke hvor mange ganger du har stemt i ditt liv. Det begynner å bli noen ganger. Det begynner å bli noen ganger. Og jeg har vel stemt siden jeg var gammel nok til å ha lov til å stemme. Så i farten så klarer jeg ikke å rekne ut hvor lenge det er, men jeg har alltid stemt. Og jeg synes alltid det er litt stas å stemme, så i dag har jeg kledd meg litt opp. Og så heiste jeg flagget før jeg for ut. For det er jo en merkedag. Har du noen gang stemt noe annet enn Arbeiderpartiet? Ja. Det var en gang jeg stemte på SV og på Kjellbjørg Lunde. For det at kona mi, hun var lærer og pendlet til Bømlo. Og det var så strabasiøst. Men så fikk hun vikariat til Kjellbjørg Lunde når hun var på Stortinget. Derfor så stemte jeg på Kjellbjørg for at hun skulle være der en gang til. Og det ble jo. Så da fikk... kona mi jobb på Rommetveit skole, det var jeg veldig glad for. Men det er bare den ene gangen, og det er veldig lenge siden. Men det å stemme strategisk er jo det noen som gjør. Ja, det var det jeg gjorde da, men jeg skal aldri mer gjøre det. Kjellberg er grei, men jeg skal aldri mer gjøre det. Du, nå har du suttet 8 år på tinget. Nei, 12. 12 er det faktisk. Og 8 år i opposisjon. Ja. Og nå ser det ut at Arbeiderpartiet får posisjon, og så er du på vei ut nå? Ja, men nå har jeg jo prøvd begge deler. Sånn det var, først var jeg 4 år i posisjon, da var Jens statsminister, og vi styrte nå på noe voldsomt. Jeg var i transportkomiteen, og så 8 år nå i opposisjon. Men det har vært veldig spennende det, og opposisjonen spiller en viktig rolle på Stortinget, sammen med hvem som er i opposisjon, så det er ikke sånn at alt er bare drepen hvis du havner i opposisjon. Men det er jo en greie. Ja, men du kan jo mase og klage og syte på alt mulig. Det er bare å si at nå må regjeringen få ut fingeren og få gjort noe og sånn. Så det er litt artig det også. Men du, i år er jo valget spesielt. Altså, de to store er jo ikke fullt så store som de pleier, og det koker og syder litt rundt dere i småpartier. Ja, og særlig her i Hordaland så er det veldig mange, 4 partier som ligger på vippen på sperregrensen, så det er veldig mange
kandidater fra alle partier som ligger og spent i kveld på om de kommer inn eller om de ryker ut. Hva sier magefølelsen din da? Hvordan tror du det blir? Blir det AP, SV, SP eller blir det? Jeg tror det blir det, men det kan bli noen sånne mellomting også i perioder. Det kan bli en ren AP-regjering i en periode, og så kan det bli en større regjering etter en stund, og det kan endre seg litt i løpet av perioden. Det kommer litt an på sammensetning av Stortinget, altså hvor mange, hvis alle disse partiene kommer inn, ikke de der piratpartiene, men disse andre, så blir det litt mye å holde styr på. Så da kan det gå litt i baddel etter de skifter litt på det underveis i perioden. Apropos å gå i baddel, nå skal du flytte hjem til Stord og hjem fra pendlerleiligheten din. Du har ikke en ekstra leilighet i Oslo som du eier og leier ut? Ikke så jeg vil snakke om. Nei, jeg har ingenting. Jeg hadde nok med å flytte ut av den der pendlerleiligheten jeg hadde. Og huset jeg hadde hjemme, det betalte jeg for hver måned, sånn at jeg tror ikke jeg skal komme i kasjotten på grunn av det greiene. Men du vet aldri.